Jeg binde meg bøyblene inn i sort svart klister som jeg finner fra en skjelta verksteg. Tog at åpenbart slutest krossen kjøttet av, så løy meg til utan noen. Og hvis du vil gjøre det samme, så skal du vise der. Du klistrer et her, du bruker bare pengekort, trykker et her, så snart av. Ja. Og så klipper du her cirka 2 cm fra her, klipper hjørnen så snart. Og så klistrer du begge dette her åttasta og tar tjukka papir innan. Du teker teg saman og klistrer teg saman her. Du kanst også sprøyta og klister her, eller køyra klister her, så det fester veldig vel. Det vant jeg for å gjøre det også. Jeg fann ikke så litt klister, så jeg har bare klistret her innom her, her og her. Og hesa søyne her så lever vi. Man ser bare i vinkel innfra, og så ser man det her av at han har. Og så atler man at løyma svart og her òsne. Endan her har vi så skår vi knuive, forsiktig gjerne. Og jeg kom til rett band, og det var til løyme her på en tid, jeg bare stund i knuiven forsiktig gjerne. Og i løyme bare lirka knuiven nekka nyer, og svart her. Så har vi losta fra vi knuiven, kors løyme i her. Og vi nå vi knuiven trustet her så lengt nyer som vi kunde, og så spent det her saman. Jeg lett bøsene faktisk litt så her. Og i en tøyme loksåret, men jeg hatt tottna i. Så at dette bandet blir fast, så har vi skåret det her, klippet det her 45 grader her. Dølja lengt, som du ser. Nekka som sier her fra Diego Caloca fra California, som gjør det med seg bøyblen her. Kanskje jeg farva søyene reier her og sånn. Så ser du nå hvordan sløtt og gavn og bliven. Jeg brukte visakort, eller hevekortet som er at slatte til vel ut. Og nå ser det så sånn ut innan. Og jeg skal ha svart og her får inn i jøg baven søyene. Det som så gjør det til at jeg tar meg det her. Og legger det her også. Og så har vi det løyke innanfor her og innanfor her. Og så finner jeg hvor lengt det skal være, så skjer jeg det til. Og så får jeg klistre det innanfor. Dette er så utslitt. Ja. Så er det enda her. Jeg tok faktisk, hvis du ikke ordet kommer sammen her, så tekker du bare en svartan tusj og farvar, så det er ikke sast. Annars er det klistret nå får du da her, du vet. Det ser faktisk ut som det er innbundet, men det er ikke lever, men det er, nå er den ordentlig dekka, skulle de hilte vel, det løy meg helt vel i alle føren. Så at, som hentan er den ikke, men at det er Guds ord, så sannelig er det til. Før skal King James, for ikke måle, men om du visste et løy, til man lykka fort, det fløyte ja. Jeg fløyte ja hva det heter. Hetta er Guds ord. Innbinding, ja, det kommer jeg rett. Men Guds ord ikke kommer jeg rett. Det kommer vel og vilje i første rett. Ja. Så kan du gjøre. Ja. Så det stender ikke av her nå. Det er så det.
Nei, jeg sitter og leser hver dag i Bibelen og til vårt. Man teker henne, ber henne og sånn noe. Det er ordentlig for å slutast, krosseren her og det som står her. Men annars er bøtjen gjennomstandelig. Hon heldur vel. Ja, det er det.